Jeg vet at det er ljøv som en skøva plata. Og heter det ting som jeg har tås om ofta, og onkel vil sagt nekk for ofta. Men nei, jeg var ikke lust etter Vision Norge. Her var onkel amerikaner her som tåsar kom over til Norra, tala, det varst. Og en sånn padlatrampare, det varst. Så garvilt, sitera i ikke Guds år, og tåsar bare helsevera, vet ikke hva det helsevera. Men jeg kunne ikke annet si at her som mævren her, han visste ikke hva han snakket om. Han tog seg om kuldan mittel normen. Ja, det vet jeg at normen kalter. Det har alltid vært. Jeg vet ikke om noe annet enn at normen er kaldt folkeslig. Det visste jeg i forsen. Hastører, stolter og kalter. Ja. Det har man bare takket seg av. Men han tog seg så om tjonabondene. Og det som skulle grøve tjonabondene, det var til at det skulle være intim, tror jeg, for vikene. Og mennene skulle gledes om at koner fører fram, for koner, altså, han säger att han fröddes i till Margaret Thatcher blev premiärminister i Bretland. Fröddes i det. Ta kunde inte annan säga att här skalt om andra folk så du här. Ja, så var du så känner du inte ut i den bibelgången. Kona øyer ikke a styra iver mannen. Og ta i kone ruse opp, og stjøtna landen, ta det et anstig der tekjen. Og ta gonger at til første Mosebøk tro i, at god sette mennene til å råa. Konen er ikke råa. Og Nei, så at, hva skal jeg si? Mer for kjem til høyla alt det her, som alt det moderne, som en Baals profeta danser rundt om alt her. Man dansar og trampar og geilar seg opp og gjør seg rævlig igjen. Men legger ikke sannløygan fram, så du sannløygan at du måst læra folk Guds vilja og Guds ordan, Guds minstur, som man holdt, du måst gjeva dem allan pakkan. Liva ditt etter öllum pakkan, mæveren som han setter av gode, han ser av plås, han hever sutt plås, konan her som hon sett av gode og i sutt plås, bøtnene, så ordan og et rang og et minstur. Og mæveren skal finne seg i sunnen plåse, konan skal finne seg i sunnen plåse, og øysene og i møgnihøytene. Og i møgnihøytene og familiene og alle stedene, så vil du skilo i. Og ikke tykkerne si at til vidt hvordan det alt det karismatiske og pinsalige. Jeg har en spesielt salvelse til, jeg legger hånd av det her, nå løser det kunne forbanne i hatt og bind i hatt og bla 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 bla. Men så hever han ikke sannløygan. Han hever ikke sannløygan. Det som folk skulle lærast ved hvordan det tjonabandene, det at de skulle forstanda til at tjonabandet til luftstøy, og de skulle ikke sluta det. Inntil man forstendet til, så kokker i systemen.
kukkur i systemen. Og så skulle han spela som om han kom med det feministiska andan. Men han setter ikke en bremsare for feministiska andan i huvud. Da han sier at han frøyest om til at koner ryser til makten i landen, og koner skulle slippe alt. Det ikke alt som atla konfolk, ango konfolk. Og så hikker man etter Vision Norge i en annan tøyma, og så det en kvinnekonferanse og spyr bort hva hun øyter. Det bara. Jeg vil ikke se øyna kvinnekonferanse, eller konefolka rastavno. Og i fargen, eller Vision Norge, eller av God Channel, eller nekastan, så stod 12 årene utan at hun øyter. Det bara. Røys til Deborah. Jeg rister vi hatt noen, og jeg husker til jo skoit bort og starblind. Hvis en konene nå skulle bliva til Deborah, så landet sjukt, og så det kristna folket blind og frafadle, så alt kopp og hødde, så mennene urbøyner, så finnes det ikke ordentlig menn, til god til vi giver løsleplassene til menn, til å stende klart i hans året. Det legger man ikke pett i. Og så skoler man konefolk opp til å være Deborah. Hvis god vil det til, så har han sett Deborah framfor dere, og i Nye Testamentet som tykker rollefyrmynd, det gjør han slett ikke. Og hikker du etter hver god brukte Deborah, så gjør de han et undantak. Det hendte bare øyne for at god brukte henne kone. At god valgte henne kone til å løye landet. Det var tog at landet var frafattelig. Han fann unga nordlige mann. Jeg var jo bare til at jeg må ikke være frafattelig vittekon. Jeg ikke frafattelig vittekon. Men det som trusta hesa tankagången her, det enda vent. Det andlige sodomitter. Det det. Så jeg riste vi høtten. Jeg tar ikke undervisen her. Jeg kjenner Bibelen nå vel til å vite til at ut ur Herrans egna munni og Jesaja 3:12 stendur. Nu sitter jeg bare her i enske King James, but here stendur, as for my people, children are their oppressors, and women rule over them. O my people, they which lead thee cause thee to err, and destroy the way of thy paths. Jesaja 3, jeg har sagt at 100 ferier, en kapittel ta til dømskomna Israel, til frafallet og alt enda vent, Guds lover, alt har vi slitt ikke givet Guds åre gæter en gang. Og så kommer det her ut av Guds egna munne. Hva falt i munnen vi viker? Bødner tar av kuarer, og kvinnor stjøtna iver tøymon. Ta i menn, løyva og fegnast i til at kvinner kommer opp av valdatindanar og styra. Ta det der andalige støynbøyter i høtten, skuidbøyter og blinder, tar av ikke salvelse utan et Baals salvelse. Jeg legger ikke ui hva det hender. Alt detter hoppar, øyler og blæser lover og flaggar og ditten og datten. Det ser mer ut som. Det ser mer ut som Baals profeter rundt om alt der. Elia kom, han var der bare skilui, vet du hva, Herren god, så fyllt ikke hånden, Baal god, så fyllt ikke hånden. Men han kallet i eld ned fra himmelen, og da kom elder. Og jeg sier det akkurat som det
at ta suttje ein gamla mann, eller bare anker einfalt skirvisligt menneske, stilla seg ved en talarstål, og lesa Guds ord. Nu skal jeg lære dere, og lære dere hetta, hikk vidfæra til nasta sted, og nasta sted, og nasta sted, leser og oppleter og djever folk Guds ord at eta, og ta han så livor, så hever han etablera grundiga opplete nokkur ting til en Guds profeter, til en Elia, til en som kallar eld fra himmelen, til en som djever folk brei fra himmelen. Og man hendt i åndsje, åndsjen ulti, åndsjen datt, åndsjen flagga i åndsjen ulti. Nei, det er Guds ande. Ta rau og friur og ordan ui. Ikke det at anker sånne ting kunne hende av kvart. Hvis det er andre til steder, og du reker til urene mennesker, så kan anker sånne manifesteres. Etter hånden kjenner jeg disse tingene, jeg vet hva Guds ord sier om disse tingene. Jeg kjenner 1. Mosebok 3:16, Herren sier vi Evo, tråan hun skal være til ektamanns tunns, og han skal stjøtna iver tær. Og så hoppar vi fram til årtusen i 31, om ta doande konuna. Det stender om mævur hennara sitter i stegarpostunen. Jeg vet hva det merker. Og i stegarpostunen møttest et råd av tommen eldstu, tommen et bøyråd, kan man säga. Tar ting av oss, og tar dømd om ting. Her sett mævur hennara, ikke hon. Hon var heima. Hon får opptulja. Hon tog seg av husen. Hon gav tjenast og genten tar av gjerning. Hon sier meg. Hon får lengvis å kjeipa inn, så kommer hon atter. Hon var en passar vid hus. Ja. En passar vid hus. Og Guds ord prøysar svar og fyrir til at hun var undergiven som mann. Ja. Og i middelen tjun stendet til at kona skal undergiva seg som mann. Tid koner veri undergivnar i fri ekta mantikara. Tog at ekta mæren høvur ekta koner. Og jeg gjev ikkje kvinner lov i å tala, sier Paulus. Gjev ikkje kvinner lov i å tala. Eller at tilrena mynduløyga i mannen, men jeg vil kvirre. Ta jeg suttje hese tingen etablerer jeg, ta jeg suttje en av møgn i høyd her som eldster er menn, pastoren er mævor, og læreren er menn, og koner sitter her vi anker opp i høtten og halda munn, og lursta, og ungen øyler, ungen flakrar, ungen flaggar, ungen nekka som helst, og anker stilla seg opp en talerstål, og leser ur en King James Bibel og oppleter ordre, etablerer noen ting, Guds ord sier hetta, og han leser det, og lærer det rett. Her frigjør, her Guds ande. Her Guds ande. Jeg er slett ikke imponeret over oss når flaggar øynene og øtlen tvattelen langer oss. Jeg vil ikke imponeret over det. Jeg har for henne snakket om hatt, ok. Med feminisme, så lurte jeg, hatt det slett ikke med feminisme. Hatt det en halvor ande, en blandaver. Sier seg være med, men jeg behøver ikke med. Han var slett ikke hva feminisme er. Egentlig var konan kjøs mannen som taler av ikke Norge kvall. En dundrande, fløytande feminist. Støv og syna mannen og breit han av og hver løtto. Folk er kokbort. Fullstendig drøn bort. Og jeg har anker respekt for Guds ord. Kjenner det slett ikke. Vet det slett ikke. Og Bibelen la så her, han siterer ikke vers, alle talene. Tjekk bare trampa i. Antallet, ja, antallet, men ikke Guds ande. Fløytande lign.
At stemma for kvinnelige politikere. Til å gjøre god liknere. Og fegnast over til at kona blir forsettsrådherre. Til at avduka til at man fullkomlig avlysende Guds år. Og vet ikke. Pørst ikke. Så lett ikke ikke hva man hører og ser og føler og ditt og datten. Det kan være ønkvar ante. Jeg vet bare til at Guds ante talar ikke og lærer ikke og fører ikke ting fram som struer med Guds åre. Aldri. Det gjør han ikke. Og som jeg har sagt så ofte, også nøylig, så tenker jeg det køyre enn og i mer, kanskje jeg vet det. Jeg leser en skjøyta. Til lusta eller lette være ved lusta, akkurat du vilja. Men Guds ord sier altså til, i 4:14, fra 4:30, Let your women keep silence in the churches, for it is not permitted unto them to speak, but they are commanded to be under obedience, as also saith the law. And if they will learn anything, let them ask their husbands at home, for it is a shame for women to speak in the church. Pura grått. What? Came the word of God out from you, or came it unto you only? Så sier han hese rannsakande år. If any man think himself to be a prophet. Hesten helt seg åpenbart være øyla profetiskan, og alt det her flaggan her skal li her, og koner som ult og brod og mannen er som tala i, og ditt og datter. At det er fullstendig ørst i høyden. Oppbyggelig, at det er oppgeilande, men at det er bare luft. Ingen substanser. Ja, la meg ikke fære forbud det som tås om. If any man think himself to be a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things that I write unto you are the commandments of the Lord. Han helst å være profet, han helst å være andlig. Han var kvørstje. Vær han en profeter, så var han en svika profeter. Så jeg tog slett ikke lust etter ham. Ivrøvers. Profeter rønten og i Nya testamentet om to budget under hesa forskrift herrans at koner skulle halda munn og i samkommet av høylav og i kyrkjene. Og det hanker sammen ved Guds år i ødlun som det ur permo i permo. Og sånn i hirabrøvene. Timotheus brev og Titus brøvene. Titus brevet. Purasta. 100%. Og det bare interessert og jeg hører det som en mann som var skvatt, taler han samsvarende Guds år, før han hoppar han nu hese versen her nå, han tar seg helt annet. Ja, så han en holdslig kittlare. Hever han så Guds anta, ganske han frelstur, men han taler ikke etter Guds anta. Den anden som fyller hans her segler, hamsens ante. Ja, så jeg etter det slett. Fyra Timotheus 2 fra 11. Let the women learn in silence with all subjection. Han sier akkurat det samme som i 4:12. But I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence. For Adam was first formed, then Eve. Never knew myntløkan. Jeg stemmer ikke for konen først inn a bøyra eller inn a ting eller nærkastan. Det kunne være til hus.
Vil det være godligere, så kunne det være hus. Vil det være godligere i kyrkjene, så kunne det sitte tia. Og en godlig mer kan stande her råligane og sottlige, frialige. Vi skili ui og oppleta Guds år. Det kan kraft være ut i øysene. Det kraft i Guds år. Det kraft i Guds anda. Men så skal det være han. Og jeg trykker tog som vi börjar säga Janne, att skal man gröa, alltså han ville geva lossnarna till att gröa kuldan i mittlen kinene. Han tar sig om det. Det kult i mittlen mannfallet och konnefallet. Och det skulle det ordna vi minnas till att vara intim tror jag vikna. Det inte lossnen. Det kunne være intim 20 for en vikna. Det ikke lost trobløkan, hvis trobløkan til at konan en devrentur feminist, og mævren tålda og løyvren til. Så det trobløkan. Og det en trobløkan som du må sette på plass, vi Guds åre, vi at proklamera boa sannløkan om de tingene, ut fra Guds åre. Men det må takast i møte. Ikke bare av øren kinnen, men av bavun, av samkommen i atler. Og så skal det implementeras. Jeg vet hva du tar finnes. Ta du finnes en samkommen eller en kyrkjo, som innstidla inn til at akta Guds åre som i holdt. Hva er så det? Jeg synes det ikke av ikke Norge. Eller God Channel, eller nekastan. Hva er så ikke det? Onkel kanalen inn i YouTube, som jeg ikke etter. Man finner onkel til onkla samkom av en pastor og hikk. Hikk hos han lærer. Hikk sørst du her. Og ta det King James mønjøyder. King James only mønjøyder. Konar brukar, eller det brukar til homeschooling, og mævren arbeider ute, og konan heima til bøtten. Ja. Ja. Adam was first formed, then Eve. And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression. Hon var snutt, tøld, tøypa av armenon. Tøy sier Paulus det, at han lover ikke kvinnu at tala. Eller at tilrena myndløg i mannen. Nei, tia. Så han sitter fram og en grund for at han lærer at her. Og at det er Paulus som lærer av en pastor som han har sett til pastor og i Efesus. Efesus var størsta menighet og i fromkirkene. Jeg har hørt at det var 20.000 limer. Jeg har hørt at det var 30.000 limer. Så at onker halda det var 20.000, onker halda det var 30.000. Det var en allmektig kyrkja. Så at det rette tallet er kanskje ångsten i midten her, men lukka mykje. Men dette lærer altså Paulus Timotheus, at du vil implementere her i en nøytestamentligere menighet. Og jeg ser tingene standa klart her, og i Guds åre. Du kan lese det. Dette er altså det som Guds år sier om hese tingene. Hvor lærer det her? Nei. Ta det beste bare lette Bibelen bare litt åpne her, og for å trampa. Og få en trutja koner flagga her, og omkring å blase en luer, og øyleøylene, og fortelle søver, og bia, og snakke om Guds kraft, og bleka hånden et falskje, og alt mulig sort. Jeg er slett ikke imponeret av det, sånn her mor.
Det han tog i min liv her som vær så mye blinder at, hva det her? Altså. Nu det bare imponeret av det om man med å kjenne Guds ord og tale det rett. Og kommer man inn i hese tingen her, så vet du hvor sannløgjen er. Men det rævelige favor som hever ryggrad og hjärsta til at tale hese tingen rødt og i okkara samtøy. Du gjerst du til at du fart alt imot det der. Altså, du hever det som man trakka av hælan når kjettu, altså. Derfor, det er pura svagt, særlig konevalg. Pura svagt. Du sannløyden er tann at alt konevalg det er oppflaska ved en feministisk anda fra bandsbøyen av. Og jeg har sagt det før, la meg bare si det enda før, at ikke tæra sia, men altså, at klokkan 12 kan ikke snakke hardt på nu, men at man en Guds medvor. Ja, om nakar med helt seg være en profet et andligen, så skal han virkjenne at dette bøyen ikke herren. Så er du en kandidater. Så er du byrjaver. Altså, hvis du iverhøver ikke vil høyre, eller akta, eller gjøre gater etter Guds bovun en gang, og i Nya Testamentet, om hvordan møgnjøds liv skal skipast. Hvordan skal du kunne være profeter? Eller andaliger? Hvordan kan du det? Tog hatta en skiljelinja. For meg hatta en skiljelinja. Tar som tåler høyre hatta, og tala samsvarande hatta, og sier, ja, hatt, og vi vilja akta det her, tar vi kjenner som andligar og sannar profeter, tar som ikke gjør det. Jeg lukker ørene, vil ikke høre et ord fra dem. Ja, men ikke andligar. Men er ikke profeter. Du, Paulus sier jo, hvis du overhøver heldig til å være profet, så virkjenner du til, så skal du virkjenne til. Det vil si, hvis du ikke virkjenner til, så kan du glemme alt om til at du er profeter, eller andliger. Så du, det, da Paulus sier det her, om det kan være helst å være en profet eller andligen, let han virkjenne at disse tingene som skriver til deg er bøyen kjæren. Det vil si, det er noe som du måste virkjenne. Det er bøyen kjæren. Helt du vil være andligen eller profet, så virkjenner du til. Det vil si, virkjenner du ikke til, så skal du ikke andligen eller profeter. Det er en lysande. Tog sier så ofte han hatt profetarøynden i Nya Testamentet. Tog tås jo om Elia og Baals profeter. Tog samme ber i David her. Lærer du hatta ratt og i okkara samtøy, så stål jeg på det. Så stål jeg på det. Som ikke var det. Og flere av trasen, det er oi, altså, jeg vil ikke ha sånn bøt det her, og bøybelagskon, han sier, jeg var GLS, så er du fotler gasse. Folk er du fotler gasse. De tåler ikke Guds år. Tåler ikke Guds år. De tåler ikke fri. De tåler ikke høyre sannløkene. Råliga upplatnan. Alltså, jag minns väl
nekrar ferir at man er ver så upptigen av sån her högt flikvande. Det varst. Ginju en karismatiska møgnjøy til sort. Det tog at jeg kjenner til Guds kraft, jeg kjenner til nøygavner og det heldur man òsne fast vi. Men så hørte man omkring knapplighane komme et ørvis og møte, og så stod vi med over her. Det er særlig en tvei tilfeller jeg har opplevet det. Og kjømmer som en rettjavik. Det varst. Jeg gikk til den karismatiska lutherska kyrkju her, men så òsne til møter sunnekvalt av kjømmer sammen, så kom onkel tro på her. Og han tog seg bare, det varst, rævligt. Men så kvart som han tog seg, tar han i tåsøyne 40 minutter, og sunnkje, sorry, så følte du en djupa, ekta nerver av Guds anda, men det var ærvise, det var frigjør i deg. Og det som kom inn, det var ikke sånn at du følte det vel, men bare 2 dager så var det atter småkavur. Nei, det var noe som kom inn, som gav der fast, det var akkurat, det var fast føye. Du fikk brei i mån til fløta, i mån til sukur. Du fikk brei. Det som du fikk var godt. Altså, du kunne minnas til det, og et år søttene kom du i tankar om, ja, jeg minnes stadigvæk hva han tog seg om. Og det var stadigvæk her, akkurat som du varst. Du følte det her, det var fast inn i uten anda. Det bær det stadigvæk. Du kunne stadigvæk hatla der og at tog at han hei bare opplevd Guds ord for der. Han hei lyset noen vers, en 20 vers, og så han tale ut fra tog, rævliga, og ratt, sækliga, bibelst, og så fortalte han søver rundt om det, og atlandu inn til teksten, og han rongte ikke teksten, og han talte det, han var undergiven teksten. Undergiven Guds ord, tar man undergiven god, ta det av sånn og Guds ande. Lær ikke hva det sier. Hatt er sånne ting som jeg har opplevd. Jeg vet at det er. Allikevel er det ikke her at jeg avnokte hverst tungetale eller grøying eller nøkre av de tingene. Jeg vet at det er til. Og jeg vet at det er til akkurat tog. Og det er at implementerast, men også tar jeg Paulus lærer om hans tingene, ta grunnlig avhersle av det at det skal være ved skile. Det skal ikke være skil utan skil. Ikke være utan styring. Sørst du? Det vil si at uansett hva du tåser om, så øyer du å fære grundig inn i Bibelen og lære det, legge det ut. Utlegge det. Og det gjør det som er ikke av ikke Norge kveld. Så jeg vil ikke tidsen av foten av noen flakrere. Det er ikke langt, altså. Jeg finner godt inn i bøynene. Og, ja. Så det er lukket som det er. Jeg langt tog så gå en halvann tøyme. Det må være nok. Men, ja.
Hatt det her lukasum. At Guds ord ein hver talar, lat han tala som oraklar Guds. Ta taler han som oraklar til, det vil si åren til Gud. Lat han tala så som Guds ord talar. God ikke schizofren. Han ikke giv i åt og blåst. Men høylar, men tala og så som tar vi drivner av Guds anda. Av høylar andan, Stendurt 4 Peter 8:20. Det vil si at dette altså Guds ord. Og så det alt Guds ord. Så jeg leser 4 Korint 14 i Johanne. Karismatikerne og pinsene da var vel 4 Korint 14 til nøygavner. Men tar stegga i vers 34. Og leser da vers 34 til 38, så burde du forklare det. Atler. Kvoi, her ikke sanne profeter. Høyre er øyn som teker at her tilsyn. Ja. Herre, etter 20 år, hva sier det her? Og implementere det. Og vi kjente at dette altså bøyen til herren, og dette skulle vi akta. Så tæt jeg keppen av for det her. Og vi kjente det som en sann profet og andelig. Gjør du det ikke, så er det en falsklærende kladd. Det nekver at høymene det. Jeg måtte 17 Peter 8:21. Fra 20, knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Annakvart det alt Guds år, alt som det For jeg vet at solta fra og halte hatta, kanskje brukes at hatta bare hvordan kulturen var ta, og bla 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 bla. Selv om Paulus lærte det, og han sier det var bøyen til herren, så tal jaua platan rattliga skøva, for munnen øyren. Og pøypan spiller et falskt ljau. Stål ikke på det. Jeg stål ikke på det. Nå, så jeg stål på det som ombøtje min Rydvik, skilte og så, og implementere i. Det var til at konan skulle kjenne seg plass og gjøre seg under han og akta han og fylke hon. Kvørstje, møyr, edla, minne. Så det, som vi atleger med å si, Johan, det vil heldur, mot liv skal heldur, min skuta skal heldur sigla, du vet, i ønsomadler, enn at det var en ressoka devel vi munna li til aller fjernasta. Det kan bare fløytast ut, altså. Så da fløyter jeg, tror jeg. Det legger ikke åt, det øyneste åt petti ui. Ja. Guds ord grått med stingene her. Så det det, og det stand jeg vi, det skammes ikke vi. Og det gjør dere forstanda, ikke så vel. Jeg for min part ikke bare mer imponeret av det, men bare imponeret av det. Min høydun, som vira, akta og øttast Guds år.
Guds ord. Og det må være såleis at ta i Guds ord, at ta vi det saman Guds ord vil tala, eller Guds ord vil lært, at det vil gjørst av en slik måte at det blir sagt, det blir kun gjørst, og det er sett. Det er sett. Ikke bare lukka som alt ble glede, følte seg vel, men så var det bare det var enda malet. Men så, ungen veit nekka, ungen doe nekka, det vita ikke sannløkene om nekka som helst. Og det tilfellet så vil det nekka stedet. Det må være så at vi blir oppbygd, etablera, og vidande. Vi får Guds kunnløyga om ting. Og her standa vi. Ja, men nu vet du hva Bibelen sier om hatta. Nu vet du hva Bibelen sier om hatta. Og det var her, han talar herfra, han utleiet her, og så får han her, og så får han her, og det er det. Hatte de stikkene som vidgjere hatta, og i Bibelen. Og kom du ikke si meg noe annet, så er du etableret av. Så er det ikke 8 det og et annet morgen. Så er det ikke 8 det og et annet morgen. Så til slugga møgnøder imponeret av det. Og ser man slugga møgnøder, så det som regel luttlar. Og viser jo at til møgnøder som god imponeret av det. Her han ordentlig hever. Som han ordentlig har tokka til. La meg lukka lese. Philadelphia. Philadelphia. Börja nu. Philadelphia. Hver er du? Lært meg hitja. Ja. Have to bæra tål, gamle. Have to bæra tål. Ja. Skjønner du? True shay. And to the angel of the church in Philadelphia write, These things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth, and no man shutteth, and shutteth, and no man openeth. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength. Det en voig kyrkja, Philadelphia, luttla styrkja. Luttla styrkja, hun voig. Ikke ruig, ikke sterk, ikke... Hun er luttja at rausa seg av. Thou hast a little strength, men så sier han, and hast kept my word, and hast not denied my name. Det er at du varvått hans herre år, og at du ikke avnokta navn hans herre. Vorst du hvor den øynasta kyrkjan av Tom Shea som bæra fer raus og ikke rus fra Jesu til Philadelphia. Hun var ikke sterk.
Hva hei hun så? Hun helt fast vid Guds år. Hun helt fast. Og hun nok det ikke. Hun kjennest vi Jesu navn, og hun helt fast vid. Det som Guds år sier, det var bare det. Ferdig. Det den moderne kyrkjan? Det Vision Norge, ditten datten? Kjeldan, Luftens år, og Philadelphia, og City Church, og alt annet bras? Det. Ikke. Dundrande, ikke. Det så ikke vi en halvblunda det eia. Jeg må lese et vers her. Jesaja 36:5, et av mine favoritten. Et år som Gud gav meg, og for jeg var blekket ut, for at jeg var steg vid sannløyken. Hear the word of the Lord, ye that tremble at his word, your brethren that hated you, that cast you out for my name's sake, said, let the Lord be glorified. But he shall appear to your joy, and they shall be ashamed. Gud gav meg det her. Da jeg sagt til han i bøn, jeg tror ikke jeg viker, om at jeg var meg fri, jeg gjør noe for kjærst, eller hvor hendte jeg til? Så gav Gud meg dette. Høyre år herrens, tid som nøtra for i året hans. Det er brøver som heta av dekken. Det er du heta med. That cast you out for my name's sake. Ja, det gjør det. For hans navnskuld. Jeg steg vi sannløy. Jeg visste det var sannløygen. Da jeg snakket vi eldre tryggvande folk på 2-mannshånd, spurte det om at her som det dreier seg om som jeg har sagt og snakket om, så var det, ja, hadde rett. Du har rett i oss nær. Men jeg kunne ikke si at her i for i fjølten her. Nå, da var det ødelig møte meg. Hva var det? Hvor ante gjør det seg galt ante her? Og en Baals ante. Og en enda ventur, jeg vet ikke, au sannur, au rattur, ante. Ikke Guds ante. Jeg visste det at jeg har Guds ante ut som jeg sier. Det er vi kjent og alt det man snakker med det på 2-mannshånd. Men jeg måtte ikke si at her fyrt høymen her. Nei, blekker det ut. Your brethren that hated you, that cast you out for my name's sake, said, let the Lord be glorified. Snakker rullt dård og kraft og prysa, let the Lord be glorified. Men det var ikke av tøymen som av Guds år. Det hette av tøy som av Guds år. Blekka av tøy ut, mens selv snakket det ølt om dård og kraft og spesielle ting. Men talt du ikke Guds bå og Guds lær og Guds år og Guds avmenning, og tar man avmente og i sannløyga, og hei retten av sinne sjøy. Nei, det er antur, vi føler oss ikke godt av det her, og en dame det ikke. Hva gjør seg galt an det? Det er kjøtlig. Simpelthen kjøtlig, så fløytande kjøtlig. Det vil det ha dans og baller og verslighet. Det vil du kallas kristen, men liva fullstendig av versligen i heimen og østene. Og det skulle ikke avtalast. Your brethren that hated you, that cast you out for my name's sake, said, let the Lord be glorified. Så stendet det, but he shall appear to your joy. Vi som har nøtra for hans året, Guds år sier, jeg sutt ikke da, Gud har lært meg, jeg vet at det her, hette det, jeg kan ikke slippes ned. Hette sannløgjen. Og så ble man hettere for det, og det var slett ikke som vit. Vit er så negv, og det var bare øyn, eller 2. Tid kunne ikke være rett. Vit er alt trus, og tid er 2. Utvitt ikke kun.
för sannløkans skuld. Tog man nøtrar for Guds år. Nei, vi tåler det slett ikke. Det er slett ikke ordan. Men så som Herren sier, but he shall appear to your joy, da han byrstest, så skal det være til okkara frøye, vi som elskar og av hans år. Hva er det så vidt som elskar og hans år? Vi tar sånn og profetaner, og vi tar det øynaste som av sånn og andlig, og vi ikke nekv. Det lykka som det var av Elias av døven, at han hukte rundt, han øynaste. Herren sier så, jeg har gått meg 6.000, som ikke har bøkt knægen for Baal, som ikke har bøkt knægen for mynden av Baal. Men Baals profeter tar florerer av. Tar flere 100 mer enn tar som var at Elia var profeter. Hine søtte østene være profeter, taler for Herren, søtte seg, men det var det ikke. Det var 430. Så støvan den samme i det. Østene av Jeremias av døven. Det var han var, det var ønsom alle her. Og da florerer jeg, og det var alle hinner, det var. Og Mikaia, også, da det skulle til krutsk, i Hoshafat. Alle profeterne, det var, tar sett seg være profeter herrens, tar tala og bare det som kongren vil til høyre. Ikke en profeter rett? Jo, her en Mikaia. Jeg får etter honom. Han talar alltid imot det. Han gjør meg omgang det som jeg vil høre. Så får det etter honom. Og han sier, stikk motsatt som hinner hadde sagt. Men han var den eneste som heier det sanne året fra Herren. Han sier så sannløyden. Jeg sa at det var alle slakter til lov som deg i kroppar her på. Det kunne fære, men til for å tepa. Så får det, og da repte. Det hendte som han sier. Han i seg av sånnen fra Herren. Det kvett av jeg ser. Jeg ser av sånnen i Bibelen. Og til mer avlytende enn noen sjøen, eller dreimer, eller rødt, eller noe som helst. Hvordan jeg vet til at det er mer avlytende enn noe tøylukt? Peter sier det. We have a more sure word of prophecy. More sure word of prophecy. Hallelujah. But we have a more sure word of prophecy. Certain Peter. Unto which ye give heed. Ye do well that ye give heed. Og han ser man ber til vi, han rødt fra himmelen, som sannelig er Guds rødt. Han ser man ber til vi, tar vår ombrøydinger fjallene som Jesus, tar så Jesus og dørd, tar hørt under rødt, fra henne avbær og dørd som sier, hesen min hottelska i sånner, høyre han. Det vær god feir som, men altså, det røddene, og det sjøvnene, og det ting, han bygde seg ikke av det, selv om det var ekte. Så sier han til, la meg lese sånn Peter 8 fra 16. For he received from God the Father honor and glory when there came such a voice to him from the excellent glory. This is my beloved Son in whom I am well pleased. Peter, Jakob og Johannes var bjauer av Jesus ned av fjallet, og han ombrøttest for dem i dørd, og Moses og Elias byrstest for honom og tala vi han hans borstefer som han skulle fullføre i Jerusalem. Og så kom en rødd fra en dørd som ljøma i dem der. Hesen min hottelskei. Så hørte han alle trutjer, tar kunde alle votta det,
Det var så tro vittner stedfest at det ting satt. Det var satt. Allikevel sier Peter, og i vers 19, we have also a more sure word of prophecy. Vi tar også et sikrere, tryggere, mer sikkert profetiår. Hva er det profetiske året? Det er skriva i Guds året. Det er sikrere enn neka som helst. Enn ta det er Guds høybære rød fra en durt oppi en fjallet. Om man iver Guds son. Eller Godsonen. Godkomnan kjøttet også. For we have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well, that ye take heed, at hverjum tid gjera vel, eller gjera rætt, at det gjeva gætur. Det er sikrare til fastar, det mer avlydande. Bygg og god skriva i år, og øttast fyrir du, og gjeva du rætt, og i øynun og ødlun. Så du av sonnun andaligur, og av sonnun ein sannur profetur, og let deg så sia kvæt deg vil let deg ulla og standa høttun og spela grep, og flagga, og spela og gjera seg så rævliga, at alt holdt litt flagrar ui. At alt samalt, Baals profeta lauter. Elia kom, og stod, tar kuttuse, skaurese, og dansa, og svarten blå rann out av dem, og sunko, og råpa av, og det var det er som et karismatisk møte. Det er kujta, men så kommer Elia her. Han er lengst han i horst, han visste. Han så kundgjørte han ånga lauter, han sang ikke, han trampa ikke, etter fram etter en paddle, han geila ikke opp, han kundgjørte. Han bæ, og det hendte, og så sette han falsk på valg, no god, så fyllt jo honom, Baal god, så fyllt jo honom. Folk fikk ikke svære honom. Folk fikk ikke svære. Ja. Vær to ein Elia. Kom nu er det tog på at du stendst. At standast til det svære til det danske at bestå. Men vi sier ikke bestanda, vi sier at standast. Nu er det tog på at du stendist, Guds profeta rønt. Det at du vorst at det mennene som setter av gode at læra, være hirar, elstar, lærarar og løyarar. Bæg i Guds møynighet, og i heimenon, og i samfellanen. Tre ting. Møynighetene, heimenon og samfellanen. Lærer Guds år pura grått at det er kallmennene som av god setter, som det øynast som kunne. Til ønske kone even noen kallmanne. Og av kallmanne at løyva kone at ruse pomse og stjøtna seg. Det er borthøyd. Dumhøyd, blindhøyd. Hatta sagt du ikke Moses gjera. Hatta sagt du ikke Josva gjera. Eller Joshua. Hatta sagt du ikke profetanar. Hatta sagt du ikke David gjera. Men hatta sagt du Barak
gjera i dømarbøysene 4. Kvoi, til han var avgodligur. Han kjente ikke god, øttest ikke god i sin hjärsta. Og en mævur som kjenner og øttest god i sin hjärsta, som hever han, og som nøtra for Guds åre, det er verre en ordentlig stersker mævur. Vi karakter og styrke. Sannare styrke. Det er verre det. En mævur som gonger i møte Guds åre og lette konene styra og rys opp, han bara blåster. Var kvarst til litt derfra. Ikke nekka som helst. Det er det.